Den staselige gården Skogheim ligger solvendt i Hamarøy kommune i Nordland. Forfatteren Knut Hamsun hadde vokst opp på Hamarøya, og i 1911 kjøpte han Skogheim tilbake. Etter mange år på farta ventet han omsider tilbake til barndommens rike, sitt elskede Hamarøy. Her skulle han og familien leve det livet han alltid hadde drømt om, og dyrke jorda og ta vare på familien som stadig vokste. Knut Hamsun skrev en av Norges aller beste romaner mens han bodde på denne gården. Han skrev Markens grøde. Og denne boka er typisk for perioden i litteraturhistoria som vi kaller for nyrealismen. Vi må spole litt tilbake. Du husker kanskje at 1890-tallet i norsk litteraturhistorie var preget av det vi kaller nyromantikken. Forfatterne skrev om rare følelser, det mystiske og det symbolske. Og Knut Hamsun drev kraftig reklame for nyromantikken, med bøker som Sult og Mysterier, og foredrag om hvor han hamret løs på alt og alle som hadde skrevet bøker før han. Markens grøde er noe helt annet. Den unge Hamsun skrev Sult om en forvirret ung mann i byen som bare sulta seg rundt i Oslo. Men den 58 år gamle Knut Hamsun skrev Markens grøde om en målbevisst, knallhard fyr som dyrker jorda langt ute på landet og som får alt til. Der har du forskjellen mellom nyromantikken og nyrealismen, samlet i én person. To ulike perioder i Knut Hamsuns forfatterskap, to litterære perioder. Litteratur oppstår aldri i et tomrom. Den er et svar på tida den skrives i. I 1905 ble Norge selvstendig. Vi fikk stemmerett. Arbeiderklassen vokste. Så nå skulle vi endelig pinadø bygge landet. Nyrealismen i litteraturen er et utslag av dette. På 1800-tallet hadde Ibsen og Kielland skrevet i en periode som vi kaller realismen. Det som forandrer seg i nyrealismen 30 år etter Ibsen og Kielland, er at forfatterne skriver mer om arbeiderklassen og ikke om borgerskapet. Det handler om gruve- og anleggsarbeidere, kontordamer og fabrikkarbeidere, og deres plass i samfunnet. Nyrealismen er en vending fra den nervøse nyromantikken tilbake til det nøkterne og til vanlige folks liv. Nyrealismen skildrer det nye norske samfunnet på en enkel, levende måte, men med en rolig, objektiv holdning. Så, nyrealismen er altså preget av ganske lange, alvorlige fortellinger, gjerne over flere bind, og om vanlige folk og deres daglige strev. Vi har Johan Falkberget, Kristoffer Rupdal, Sigrid Undset, Olav Duun og Cora Sandel, som er noen av de viktigste norske forfatterne i nyrealismen. Du kommer neppe til å le så mye når du leser disse bøkene, selv om de ikke er helt blotta for humor. Men livet er jo en ganske alvorlig sak, tross alt. Knut Hamsun fikk Nobels litteraturpris for Markens grøde, og den solgte i bøttevis. Det er litt av en historie. Den store dikteren som vender hjem til barndommens rike og skriver sitt mesterverk om det enkle livet på landet. Men virkeligheten var ikke helt sånn. Hamsun han ble ganske rastløs av livet på Hamarøya. Han klarte ikke å kombinere det med å være bonde og forfatter. Og han reiste bort i månedsvis for å klare å skrive. Han var faktisk drittlei av å være en turistattraksjon på Hamarøy, på linje med fjellene og midnattssola. Av bygdesladder var han drittlei, og av det å være så langt borte fra alt, fra der det skjedde. Til slutt tryglet han venner om hjelp til å bli kvitt hele Skogheim, og de kjøpte gården for å hjelpe den store forfatteren. Knut Hamsun reiste sørover igjen. Markens grøde var en hyllest til Nordland, og til slitet og det gamle bondesamfunnet. Knut Hamsun begynte riktig nok å skrive Markens grøde på Hamarøya, men den ble ikke skrevet ferdig der. Det skjedde midt i småbyen Larvik. Ingen av oss slipper unna tida vi lever i, og heller ikke Knut Hamsun. Jeg tror mange kan kjenne seg igjen i rastløsheten som han hadde. Etter nyrealismen så sto en ny generasjon forfattere klare til å skildre det å være menneske i den moderne verden. Heng med videre.